Null, en forstår null. Kom. Jeg husker han kjørt motorsyklen sin inn i banken også. Det hørte jeg. Ja, begynner jeg å tenke på om jeg nesten skal gå inn og stoppe av. Før jeg gjør noe mer alvorlig også. Det mottatt rykk inn med hva som heter. Ja, men det mottatt kan vente litt. Hvis jeg ser hun gjør noe mer, så da tror jeg jeg rykker inn. Over. Det er hørt. Nå lander vi på 03. Slutt. Kom. Ja, da stopper en lastbil på Europa 6 Vest ved Riksvei 4. Kan du ta oss og sende en ene til og bistå meg over? Det er positivt for meg. Og da vi befinner oss på Tallegruppe. Jeg befinner meg på Tallegruppe 2. Det er hørt. Takk, slutt. 05, den er det. Svar din. Kunne du satt kursen til kryssende Europavei 6, Riksvei 4? UP 03 skal ha stoppet en lastebil og ber om bistand til denne, da. Det er mottatt. Skal vi bare kjøre vanlig ned til stedet, eller er det haste oppdrag over? Det er foreløpig ikke vennlig å kjøre blått til stedet, da. Det er mottatt. Da setter vi kurs slutt 05. En Delta 03 på stedet og bistår UP 03. Rettelse 05 også? Det er positivt. User left your channel. Ja, nei. Hei hei. User left your channel. Da vet du. Dag. God dag, god dag. Det kommer han til å se. Kan du bare slå av motoren din, vær sånn til? Ja, det skal. Kan du ikke si bilen, bare slå av motoren din. Ja. Ja, ja, hei. Hei. Jeg bare vet han. Kan du bare ta det fra her, du? Ja, jeg skal være enig med noe å passe melding. På. Kom, viktig melding. Ja, personen skal da slått ned en politibetjent skjøyt tre skudd. Over. Det har jeg hørt rønske med bisene over. Det er positivt over. Kan du sende en ambulanse over? Det er positivt over. Kan jeg ta? Det er positivt. Kan du ta negativt på bistand? Bare ambulanse over? Ja, ambulanse sendes til din lokasjon over. Ja, det måtte ha takk slutt for seg. Ja, god natt. AMK til en ledig ambulanse. AMK, ambulanse 2-2. Ja, kunne du satt kursen til banken i sentrum ved Kirkegata? Du skal ha en... Kirkeveien. Kirkeveien rettelse. Vi skal ha en politibetjent som skal ha blitt slått ned av en utagerende dame over. Ja, det er blanse 2-2, da sitter vi kurs. Kode gul. Jeg håper at noen talegruppe, over. Talegruppe 4 kammerløse så over. Dødt. Ja, god kveld er det vel. Kom. Ja, og meg som skulle bli truffet med køl, går fint med meg, jeg tror fiskulderen. Kan heller la ambulansen sjekke på meg som straks er på stedet over. Det er mottatt ambulanse er sendt til banken over. Takk slutt. Hei. Ja, hei. Ja, jeg målte deg i 98 nede ved E6 Vest, jeg heter Foster på deg. Jeg trenger følgende noen kort og laste manifestlista av dyr. Det skal du få, bare vent litt. Flott.
Grunnen til at vi tar lastelister på grunn av sjekkrutine. Det er altså rutine. Ja, men selvfølgelig. Men å kjøre i 98 på motorvei der, det er veldig uforsvarlig med en lastbil, så derfor er det så på deg. Selv om fartsgrensa er 100 for, så vil ikke politiet at du skal kjøre 100 da. Nei, det, ja. Men jeg skal sjekke opp alt som de gjør meg. Ja. Jeg venter litt. Det har kommet en tur. Ja. Bare husk på å få fiksa det der det blir. Hæ? Direkt ser du det. Sikkert fått steinsprut eller noe. Ja, oi sant. Nei, jeg har ikke lagt merke til det før nå. Problem det, men du bør ja på å få fiksa det etter hvert. Ja, det skal jeg få se. Yes, kjempebra. Bare venter vi litt på han, så. Ja, hvor er det ruten den går? Ja, du, jeg skal fra Stovner til flyplassen og levere noen paller som vi har bestilt. Ja, stemmer. Ja. Hvor er det du sa du skulle? Jeg skal ned til Gardermoen flyplassen. Gardermoen, ja, stemmer. Ja. Nei, men det er jo greit det. Ja. Har du... hva sa du at du hadde bak der? Jeg har noen europaller som skal leveres på flyplassen. Ja, kan ta på deg hanskene og så åpne opp døra. Det kan jeg gjøre. Jeg fikk ikke opp noe spesielt, bare at han har sikret dårlig last før. Ja, men da kan vi jo sjekke. Ja. Ja, UP, de er ikke sikre med noen ting. Ja, det er jo. Hva er det det er på de pallene dine? Hæ, nei, dette er bare noen... Oppå pallene dine? Nei, oppå pallene er det ingenting, det er bare pallene det de vil ha. Ja. Ja, men de pallene dine, de er ikke sikre. Jo, men de er jo stemplet. Ja, stemplet? Hvordan i helvete skal det fungere hvis det blir bråstopp? Nei, altså, vi... Ganske mange paller. Altså, selv en liten... Altså, du vet at... Selv den minste ting... Når du er spesielt i den farten du lå i 96 km i timen, hvis det blir bråd... Det blir etter forskning på det, for at den skal ut meg uten grunn. Ja, vent litt. Altså, du sitter med deg i førerommet. AMK av langs 2-2. Kom. Er til fare for både deg selv og andre. Da var det hvis ikke en person som ble slått, det var en som hadde blitt skutt. Personen er... Nå er klært mors. Og... Det er hørt. Kunne du ha sendt en likbil opp til kirkeveien, eller? Det er positivt å sende en fiktiv likbil, og... Det var noe stort utover, jeg synes. Ja, nei, ja, men altså, du ser jo at de er stemplet, disse pallene. Ja, men stemplet, hva skal det hjelpe? Hvis det blir bråstopp, hva tror du skjer med de pallene dine, da? Nei, altså, de befinner seg jo i et lukket lastrom, så det burde jo... Ja, lukket, men det er jo... Det kan jo gå gjennom lastebilen din. Ja, nei, ja, jeg forstår hva du vil frem til. Kan det sikkert være en idé å få festet av deg litt? Han kan landstyrke i 6 år. Kom. Nå går vi av tjeneste av. Det er hørt. Takk for en fin innsats. Må ta etter Knut. Du får ta det videre, du ute. Ja. Ha litt i bakgrunnen, ja. Men der kom jeg trukket opp på noe så stor at du har sikret dårlig last før. Så dette er jo hva du har gjort før. Så hvorfor gjør du det igjen da, hvis det står på rullebladet ditt hva du har gjort før? Ja, nei, altså, men, den... Ja. Takk du. Nei, den tidligere gangen, da skulle jeg frakte en gravemaskin fra
en anleggsplass, og da hadde vi ikke så mye å sikre med, så vi sikret bare med noen kjettinger som gikk mellom skuffen og beltene på maskinen og, ja. Ja. Men jeg kommer til å skrive en bot på 5, hva blir det? 1000 kroner for uforsvarlig kjøring og dårlig sikret last. Ja. Må du huske på nå å få sikret den, jeg regner med du har noe ikke-stopper, bare få sikret den litt før du kjører videre, ikke sant? Ja, jeg skal prøve på det. Skulle det bli bråstopp, ja, det er verre hvis det hadde vært tyngre last, men en pall veier jo litt, ikke sant, og blir det bråstopp, så kan du regne ut at det veier ganske mye de pallene du har der til sammen. Ja. Hvis det er for rennafart, så er i alle fall du i sjåførsetet ferdig. Ja. Den veggen som er mellom deg og den, de er jo ikke så jævla sikre, er den det? Nei, de er vel ikke det. Det er en lett vegg, ikke sant? Hvis ja. Det der får fart på seg en bråstopp i 90 km i timen, så er du ferdig, ikke sant? Ja. Så hvis du har planer om å overleve en kollisjon, da er nummer 1 belte, og nummer 2 blir jo da lastsikring, ikke sant? For hvis, ja, du skjønner hva jeg mener. Ja. Det er jo ikke bare nødvendigvis deg de går utover. Nei, det... Hvis det der får nok medfart, så kan det skade andre også. Ja, men kvalbalanse 2-2-3. 2-3-2. Kom 2-3-2. Ja, da skulle politienheten sin skulle ha vært grei. Og etterforsker fra politiet skal bli sendt til stedet. Ja. Det har vært godt jobba. Takk skal du ha, kvalbalanse 2-2. Så må jeg signe nede selv, du. Ja. Så vil det her også bli notert, ikke sant, at du har kjørt denne en gang uten sikret last. Hvis jeg regner med ettersom det nå blir to registrerte saker på det, så bør du sikre lasta din neste gang. Eller så kan det jo bli noe andre reaksjoner av et forelegg fra vår sin side, ikke sant? Ja. Ja, så må du følge med på farta di. Ja, jeg skal... Å kjøre sånn lastbil kan være uforsvarlig. Ja. Nei, jeg, ja. Jeg passer på det. Ja. Flott og bra. Har du noe tilføy under 5? Hva sa du? Har du noe tilføye? Nei, jeg tror ikke det. Bare tenk litt på hva du vil selv. Ja. Ja. Altså, det er egentlig ganske stort å utsette seg for å bli drept av noen paller. Ja, det, ja. Så bare husk på det, så blir alt bra. Ja. Ja. Yes, ha en fin kveld videre. Ja, da reiser vi. Yes, ha det bra. Ha det bra. Nullen rett til Delta 3-4. Kom, Delta 3-4. Ja, da er vi invitert til å gå ut der 20. år. Det er hørt. Takk for vår vakt, takk slutt. Takk for hjelpen. MK Blanse 232. Kom 232. Det går vi alltid gjennom stedet for kveld. Og da. Det er hørt. Flott. Slutt av Blanse 232. Nullen Forstra 0. Kom Forstra 0. Vil du ta et søk på en person som kom ut av banken over? Hun sier hun skal være eier av banken. Men skal han kjøre uten å sikre pallene? Og så kan du røpe da. Kan du ta et søk på ID av muligens eier av banken over? Det er positivt, kom 11. Hun skal hette Ida Sørholm. Hun er født i 12.3.1976. Ja, ha vent, slutt. Ja, 0-0 på 0-3, viktmelding. Ja, kom, viktmelding. Ja, lastbilen kjørte ut på vei med dørene oppe baki. Vi har nå fått stoppet personen. Over. Ja, det var. Hva er det nå, er dere å styre med? Jeg prøver å kjøre til flyplassen, men... Bekrafta eier av bank. Vent litt, vent. Sorry. Hæ? Bekrafta eier av bank. Døra di er åpen. Oi. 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 De tok deg til akkurat. Slapp fri vandelag. Ja. Ja. Var det så jævlig smart, eller? Nei. Du kan bli med inn til plenen her. Ja.
Ja, det tror jag vi ska göra. Det är en under 5 kontroll på lastbil. Fart. Ja, du, vad var det sista vi bad om att göra? Sikra last. Sikra last. Ja. Och i tillegg, når du ikke har sikret lasten din før du reiser, og så presterer du å reise med dørene dine åpne ut på Riksvei 4. Ja. Har du fått førekortet ditt i posten, eller? Ja. Altså, hva er det her for noe? Nei, det er en mistaking fra min tid. Ja, det håper jeg da på min skyld der. Ja. Det her er ikke bra. Nei. Helt enig. På måten du rygget... Hør da. På måten du rygget inn... Ja. På måten du rygget inn igjen på. Bare hør nå. Ja. Du holder på å kjøre ut på Riksvei 4. Når du rygger inn igjen, så holder du på å rygge på. Hadde ikke jeg trådd så hardt på den gaspedalen som jeg gjorde. Ja. Så hadde bilen min vært most under lastebilen din. Ja. Det skal vi jo bli tomat for å få deg en jobbstasjon her. Ja, ja. Ja, det tror jeg vi gjør. Det her går jo ikke. Nei. Nei, jeg skal sikre døren også. Hva er det med svar? Det er sport på kjetting. Åh, lasta! Ja, det, selvfølgelig. Og det brent! Svarer du med politiet? Ja! Når du har gjort det, så kan du kjøre bilen din, så kan du parkere. Ja, takk. Ja. Det glemmer du på åpne! Det førekortet ditt, det kan du se langt etter. Ja. Ja. Uff, ja. Ja. Du, må du ta og svare. Jeg ringer 02800 på sambandet her. Altså, på Teamspeak. Ja, svare på... Ja. Ja, god dagen her. Det er Ida Sørholm som ringer her. Jeg står her og prater med en politibetjent der, og han prøver å... Og ta førekortet mitt her og skal sjekke det om han ikke har stoppet meg i fartskontroll eller trafikkontroll. Ok. Han har vel ikke rett på det. Han har fått ID-en min. Jo, hvis han har bakgrunn for å sjekke dette, så har han rett på å sjekke førekortet mitt. Ja, men han har ikke rett til å se førekortet mitt hvis ikke jeg har gjort noe ulovlig i trafikken, og det har jeg ikke gjort i dag. Nei, ja, nei. Nei, da synes jeg du skal nekte han. Da kan jeg ha det rett i å nekte han på å kjøre det. Inntil han har fått dransjakt. Ja, nei, ja. Jeg prøver å forklare han det, men han er helt umulig. Ja. Ja. Jeg bryter inn som operatør, jeg. Ja, takk. God dag igjen. Ja, jeg har tatt meldingen din. Hvem er jeg? Ja. Ja, altså, jeg står her og prater med en politibetjent. Han har ikke stoppet meg i noe trafikk, innenfor trafikken. Da fikk han se ID-en min, og med en gang han ser bilen min, så skal han se førekortet mitt. Det har han ikke rett i. Han har på ID-en min, han har ikke sortet i bilen enda. Nei, men altså, viser han frem... Hvis du vil at du skal fremvise deg, så skal ikke det være noe problem. At da får han nekte det. Nei, du kan jo ikke nekte det. Du har plikt til å oppgi både førekort og legitimasjon. Stopp. Ok. Ja. Nå er det en Foxtrunner. Kom, Foxtrunner. Har du fått svar på ID over? Det er positivt. Passport skal ikke være knyttet til noe spesielt tidligere. Skal ha blitt stoppet politiet en gang, uten noe kriminellt utfall over. Ja, men det måtte at førekortet skal stå på hun. Ta sjekk på Reg også. Ja. Det er positivt. Kom, Reg. Reg skal være... Romeo, kilo, 1, 9, 2, 6, 5 år.
Ja, det er mottatt. Av en slutt. Så ja. Ja. Ja, nå er det heldig. Ja. Vi kommer ikke til å ta førekortet ditt, men vi kommer til å sette to prikker på førekortet. Ok, ja. Ja. Sikker du lasta di? Hæ? Så husker du for Guds skyld å lukke igjen dørene. Ja, nå skal jeg lukke dørene. Ha en fin kveld videre. Ok. Ja. Hva signer er du? Ja, okay, ikke jeg bare beklager det. Her ble jeg... signer og rødt papir. Fint. Ha en fin kveld. Så kjører du forsiktig ut, ja, ja, ja. Og sikrer lasta di. Ja, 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 ja. Nei, opp, nei. Nei, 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 nei. Ut av bilen, ja, ja, ja. Er det så vanskelig? Ok. Men de vil ikke lukke seg. Jeg tror jeg tenkte oss. Vent. Takk for, ja. Du sikrer ikke akkurat lastet heller, da. Nei. Nå tar vi førekortet ditt.